Denne saken gjelder endringer i lov om Norges nasjonale institusjon for menneskerettigheter, altså NIM-loven, EOS-kontrolloven og lov om Stortingets ombudsnemnd for Forsvaret. Endringene er presidentskapets oppfølging av Stortingets vedtak 18. mai 2021, hvor presidentskapet ble bedt om å følge opp forslag fra utvalget til å utrede Stortingets kontrollfunksjon, altså Harberg-utvalget, i dokument 21 2020-2021, kapittel 6, og 25. mai 2021 om en evalueringsrapport om NIM utarbeidet av Agenda Kaupang i dokument 19 2020-2021. I denne innstillingen behandles også representantforslag fra Bjørnar Moxnes og Seher Aydar om å gi Forsvarets ombudsnemnd innsynsrett i gradert informasjon, dokument 87 L 2022-2023. Forslaget til lovendringer har vært ute på høring. NIM, EOS-utvalget, Stortingets ombudsnemnd for Forsvaret, Sametinget og Justis- og beredskapsdepartementet innga høringsinnspill, og disse følger som vedlegg til innstillingen. Presidentskapet følger opp forslaget om at Stortingets eksterne organer bør ha mest mulig ensartet regulering, og innstiller på at NIMs virksomhet i sin helhet reguleres i lov, og at dagens instruks oppheves. Det gjør det nødvendig å smelte sammen de to dokumentene som hittil har regulert virksomheten. De viktigste endringene i NIM-loven er at institusjonens navn formelt endres til Norges institusjon for menneskerettigheter, og at institusjonens direktør oppnevnes av styret og ikke av Stortinget, som er ordningen i dag. Det følger av dette justeringer av øvrige bestemmelser i loven som gjelder forholdet mellom ansettelsesmyndighet og direktør. Det foreslås en justering av bestemmelsen om adgang til gjenoppnevning av styremedlemmer, endringer i økonomireglement og bestemmelsen om personalreglement. Det foreslås at NIM, på lik linje med de øvrige eksterne organene, har mulighet til å avgi særskilte meldinger, men som den klare hovedregel forutsettes det at rapporteringen til Stortinget skjer gjennom den faste årsmeldingen. Når det gjelder endringer i EOS-kontrolloven, foreslår presidentskapet tilsvarende endringer av funksjonstid i utvalget, og at utvalget ansetter leder. Som for NIM-loven foreslås også endringer i bestemmelsen om personalreglement og økonomireglement, i tillegg til en ny bestemmelse om behandling av personopplysninger. Enkelte bestemmelser om behandling av personopplysninger er allerede i dag nedfelt i EOS-kontrolloven. Presidentskapet ser det likevel i lys av rettsutviklingen, og for at det ikke skal kunne reises tvil om utvalgets rettsgrunnlag for å behandle personopplysninger, hensiktsmessig at det også i EOS-kontrolloven tas inn en generell bestemmelse som uttrykkelig regulerer utvalgets behandling av personopplysninger. Presidentskapet ønsker å presisere at dette ikke innebærer at EOS-utvalget gis noen utvidet innsynsrett, sammenlignet med det som allerede følger av gjeldende EOS-kontrollov. Som nevnt innledningsvis foreslår presidentskapet også enkelte endringer av lov om Stortingets ombudsnemnd for Forsvaret, forsvarsombudsloven. For det første foreslås det en mindre redigering av paragrafene 4 og 14 om dokumentoffentlighet. Dette for å oppnå bedre samsvar med tilsvarende bestemmelser i lovene for Stortingets øvrige eksterne organer. Presidentskapet mener det er ønskelig med en mulighet for toinstansbehandling av begjæringer om dokumentinnsyn i organer som ledes av et kollegialt organ. Alt jeg hittil har omtalt i innstillingen fremmet av et samlet presidentskap. Presidentskapets flertall foreslår videre endringer i lovens bestemmelse om tilsyn i paragraf 4. Forsvarsombudsnemnda har i sitt høringsinnspill argumentert for at Harberg-utvalgets forslag til utforming av denne bestemmelsen bør legges til grunn. Utenriks- og forsvarskomiteen endret ved komiteens behandling av utvalgets forslag i innstilling 506 L 2020-2021 nemndas informasjonstilgang til å stoppe ved begrenset, noe Stortinget vedtok. Ombudsnemnda mener dette har redusert deres tilgang til nødvendig informasjon ved tilsyn, og ber om at tilgangen økes. Tilsvarende er foreslått i representantforslag fra Bjørnar Moxnes og Seher Aydar fra Rødt om å gi Forsvarets ombudsnemnd innsynsrett i gradert informasjon, dokument 87 L 2022-2023.
Også her tas det til orde for at lovens paragraf 4 om innsyn endres i tråd med det som var foreslått av Harberg-utvalget i Dokument 21 2020–2021. Presidentskapets flertall viser til at ombudsnemndas tilgang på informasjon må stå i forhold til den funksjon som nemnda skal ivareta. Det foreslås derfor at nemndas rett til innsyn i dokumenter i utgangspunktet gjelder opp til og med sikkerhetsgraden konfidensielt. Dersom nemnda etterspør opplysninger eller dokumenter som er gradert høyere enn konfidensielt, skal Forsvaret gjøre en konkret vurdering av om innsyn kan gis, og opplysninger nedgraderes i lys av ombudets ansvar etter paragraf 1. Det foreslås videre at nemnda i samme utstrekning gis tilgang til steder under Forsvarets kontroll, med mindre tungtveiende sikkerhetsmessige hensyn gjør at tilgang ikke skal gis. Det presiseres at Forsvaret skal tilrettelegge for at nemnda gis slike opplysninger og slik tilgang som er nødvendig for at ombudsnemnda skal kunne ivareta sine oppgaver etter loven. Flertallet understreker videre at det er en selvsagt forutsetning at sikkerhetsgradert informasjon behandles etter gjeldende regler og kun skal være tilgjengelig for personer som er sikkerhetsklarert og autorisert for tilgang til slik informasjon, og som i tillegg har et tjenstlig behov for opplysningene. Presidentskapets mindretall, representanten fra SV, fremmer forslag om at det i paragraf 4 skal gis tilgang til informasjon uten hinder av taushetsplikt eller gradering. Presidentskapets innstilling er forelagt kontroll- og konstitusjonskomiteen, der Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet og Frp slutter seg til flertallet i presidentskapet, og SV, Rødt og Venstre støtter presidentskapets mindretall.